Ja. Ok, Kristian. Han har stolt på Kristian. Så, så bare sitter vi og så ser vi på etterpå. Men så går vi inn og gjør et eller annet. Ja, kom da. Nei, men vi må fast på at det ikke kommer noe. Seriøst? Da må vi ha advare dem. Må vi da? Kom dere da! Jeg får få deg fri! Nei, du gjør det sikkert ikke. Vi skulle lage popcorn, så var du så dum at du tok av meg av lokket. Ja, men tenk at du bare kom med popcorn. Hvor gav du vann, Eli? Det slukket jo. Slukket hva? Nei! Helt på røst fritt! Nei! Nei, spant da. Nei, kom igjen!